Ja. Nå er vi i gang. Klokka er 10:10. Sen start i dag. Men jeg får time det med Toril som kommer med fly til Kirkenes i dag. Så slipper jeg å sette på trappa og vente. Ja. Da har jeg 140 kilometer cirka i dag. Og kjøre. Og det er ikke stort. Men det kan bli en fin tur det. Ja, det er grått i dag, men det er ok temperatur. Det har regnet kraftig i natt, så det har blåst og hølja. Men nå er det fint. Og så er det Nybrua da, den er jo spektakulær. Flott. Første kjøringen vi over her i hvert fall. Tøff. Det er fint belyst i mørketida da. Med skiftende lys og eller en del i samiske farger. Jeg har gått med en overnatting på hotell med eget bad. Det var godt. Slapp å dele med en bråd til andre. Det er noe som man setter pris på i min alder. Så er den jo Tanaelva her. Den nordover, den der. Like sør her så ligger jo Finland og elva da i grenseelv. Så Polmak det er jo veien over til Finland. Flere grensepasseringer, men her er en av dem. Så da har vi halvannen mil til vi kommer til Varangerbotn, og der tar vi av mot Kirkenes, og veien videre går da mot Varangerhalvøya, med blant annet Vadsø og Vardø. Da ser vi havveien. Varangerfjorden. Det er vel noen multemyrer det regner med. Dette har jo vært et trafikalt knutepunkt i årevis. Og er det fortsatt med diverse kaféer og overnatting og den slags. Så da er veien videre ut her. Det går til Vadsø og Vardø, og denne veien ned til Kirkenes. Men jeg hadde en prat med nabo skole. Han skal bistå meg i ettermiddag. Han kommer hjem. Og årsaken er at garskuten har kjørt seg fast. Garskuten, det er robotklipperen. Må man ty til naboene, så han hadde meldt seg. Det skal jo skje når man er borte, og ellers så går han jo der jevnt og trutt uten noe problem. Men nå vet du, typisk. Det er et lite museum her med sjøsamiske samlinger. Det er mange man skulle ha stoppet og sett på, men man er i en god drive, så er det litt tungt å stoppe hvis man ikke er spesielt interessert.
Da er vi på E6 igjen. Her er 83 kilometer til Kirkenes. Her som andre sted, tettsted, så var det jo eller Grisgrind til sted, for å kalle det for det. Så var det jo butikk og skole og det meste her. Men hvordan går det? Jo, det er lagt ned. Det er jo bare trist. Ingen med tomme hus. Ja, her har de laget et minnesmerke etter Jon Savio, som er samisk kunstner, grafiker. Og mange sånne litografier, eller hva det heter for noe, sånne sort-hvite. Med samiske tema, naturlig nok. Jeg tror, i hvert fall var det før i verden, så vet jeg at gjennomsnittstemperaturen i Kirkenes var 0 grader gjennom et år. Det kan jo ha endret seg noe med klimaet. I alle fall så var det i sin tid. Så da er det like varmt om sommeren som om vinteren. Jeg har opplevd minus 42 i Kirkenes på Hesseng. Og det var om vinteren. Det blir regn på veien. Simle med kalv. Her var det. Ja, fin. Her er Ferdesmyra. Og den var i sin tid, og kanskje fortsatt, med permafrost. Stort myrområde. Og apropos gjennomsnittstemperaturen, som jeg nevnte, så er det er å anse som ørken, faktisk, denne Sør-Varanger, for det er så lite nedbør. Da er det ørken med skog. Men det er vel basert på den mengden, eller mangel på nedbør som er her gjennom et år, som tilsier at det kan karakteriseres som ørken. Fun fact. Da kommer vi til Neiden, og her er et museum, skoltesamisk museum. Samer som kom fra Finland, Russland. De har jo sitt eget kapell her. Så det er gammel historie. Neidenelva renner her, mye laksefiske. Vanlig fiske med stang, det er notfiske, gebbelefiske. Det er 3 personer som står på land og kaster not. Her er museet. Det skoltesamiske museet. Neiden er også mye stor finsk bosetting. Har vært det opp gjennom årene. Og nærheten til Finland, så det er bare 1,5 mil opp til Nætemø, som Kirkenes-folket sin, Sør-Varangers folk sin harryhandel. Kjøttvarer i hovedsak, som er rimelig. Så har jo vært samkvem mellom bygdene i alle år, og er det fortsatt. Så da skal vi over Neidenelva. Her er det gebbelefiske som foregår nede på høyre side her. Her står man og kaster, ikke nå da, men står man og kaster noe. 3 personer som kaster rot og samler inn, og jeg lurer på om det er kasting en gang hver 4. time eller noe sånt. Da er det 4 mil til Kirkenes. Og nede til venstre her så ligger Sankt Georgs kapell. En liten tømmerhytte, rett og slett, som er velsignet av russisk-ortodoks biskop. Så da
forlater vi Neidenelva nede her, hvor det er stangfiske. Så det er jo et spesielt område her med den nærheten til Finland og nærheten til Russland. Det var Munkelv. Strømmen bru, det er en kraftig tidevann, sjøvann som renner her. Snakk om høye fjell i Sør-Varanger. Du ser rett frem her, det er en slaghaug som er flat på toppen. Det er gråsteintipp fra malmgruvene her i Bjørnevatn-området, som er et annet samhelle litt lenger sør her. Søskenbarn Sigrid, hun bor rett til høyre her, første hus. Jeg ser når de er ute hjemme. Får jeg en kopp kaffe? Nei takk, nå må jeg til Elvenes. Nu må du dit. Nå må jeg dit. Ellers takk. Ja da. Nei, det er fint kjørevær i dag. Ja, i dag er jo helt eksemplarisk kjøre. Ja, det ble litt kjølig på slutten, men det er bare litt igjen. Det er bare litt igjen. Ja, kjølig. Ja, det er fartsvind, altså. Det gikk noe regnbyger i Krinsen tydeligvis, og plutselig så ramlet temperaturen og fikk noen dropper på visiret, så. Nei, men vi snakkes. Og høres. Ja, skal gjøre det. Brua, og så er det Pasvikelva med den gamle brua her til høyre. Så da er det Russland rett i sør her, med Boris Gleb som er et lite samfunn. Skal vi se. Det blir det spennende. Ja, nå kommer jeg til vinduene står på gløtt her. Bil står på lading og... Nei, men så er det trivelig å se dykk! Hæ? ...3143 kilometer har jeg kjørt.
blå mann. Takk for turen så langt. Nå er vi halvveis. Vi skal hjem igjen nå.